For mange av kvinnene som satt her, så ble det nok ansett som en straffereaksjon å være innesperret på denne måten. For oss som arbeidet her, som liksom var helsepersonell, så måtte vi forsøke å se det på en litt annen måte. For oss var leiren en helseinstitusjon. Det var et medisinsk forebyggende tiltak for å hindre spredning av sykdom i samfunnet. Det er litt forutsigbart. Jeg har vært inne på en annen dag, og du jobber. Det er en uke siden, så jeg har ikke sett meg selv på den tiden. Verbet over lande med sin tusend hjem. Elsker, elsker deg og tenker på vår far og mor. Og den saga natt som senker drømmer på vår jord. Og den saga natt som senker, senker drømmer på vår jord. Tabell over antall tilfeller av veneriske sykdommer under behandling i statens interneringsleir for kvinner i månedene juli 1945 til februar 1946. Sykdom juli. Gonoré 0. Lus 1. Kjønnsvorter 0. Sum juli 1. Sykdom august. Gonoré 0. Lus 2. Kjønnsvorter 0. Sum august 2. Tjeneste? Nein, ich hatte Dienst.
Kysse. Kysse? Kysse. Kysse? Kysse. Kysse. Sin tid til erotikk og all slags fant. De benytter hvert minutt på hele dagen til å legge planer for den nye tid.